Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt andre min. Og i dag så er tirsdag. Det er så mange tirsdag, jeg må bare beklage så ekstremt mye for filmen her har kommet til litt senere. Men vi starter om 10 minutter nå, og jeg har rett og slett gledet meg ekstremt mye til tirsdagen her nå. For at det er så mange tirsdag, og tirsdag er favorittdagen min, og det er så mange hjemme, noe som jeg digger å spille. Ok, greit, vi skal ta her, så får vi her også. Nei, han fikk den der leggingen sin, ja, det går helt fint, vi skal ikke ta på noe armor allerede akkurat nå i hvert fall. Vi skal gå her, her er faktisk første gangen nå, her er faktisk en kiste, det var sikkert derfor jeg begynner å gå hit. Og jeg finner steinsverd med steinsverd allerede, jo. Superb. Oi, hva var det for noe? Greit, da skal vi ta han her, agenttone 4. Agenttone 4, nei, det er ikke, du er død. Seppifitiosio, eller sånn. Du, beklager. Åh, ok. Greit, det kom en sånn spiselud når jeg hadde rett med folk. Faen ikke. Greit, men uansett, jeg fikk noen kommentarer fra siste video om jeg skal sette opp den her foven min til 90, og det har jeg gjort, men jeg skal komme til Quake-plogangen her, som dere, som en av dere har sagt. Og jeg skal gjøre det, vi skal prøve det. Jeg har aldri prøvd det før, så det blir spennende, det blir spennende. Jeg har fått en kiste her også, så vi tar den, Skal sjekke hva jeg har på videosetningen her, for jeg skjønner at jeg satte den opp til Extreme i går når jeg har spilt Bed Wars med Kaim. Shit, nå sa det. Ja, ok, greit, jeg skal ikke legge for noe sur til dere. Jeg har filmet med Kaim Place, og vi skal da spille. Ikke ta meg. Jagerback, nei. Vi skal spille Skywars, nei, men Bed Wars, det kommer på kanalen veldig snart. Så selvfølgelig må du ikke pirate meg, hvorfor gjør du det? Herregud. Når videoen blir eller kommer ut på kanalen, det er jeg veldig usikker på. Fordi at videoen, den ble veldig lang, så det blir ekstremt mye klipping på meg å gjøre, noe som er selvfølgelig kjempeartig. Men det her var liksom out of the ordinary, det her var veldig mye, det her var et veldig langt gameplay. For å si det sånn, vi spilte veldig lenge for at det var folk som gjemte seg, og så videre og så videre, og da ble det ekstremt mye lengre før jeg forventet også. Og fytti katta, hvor mange arrows vi får. Vet du, det har vært perfekt, vi skulle få bare fått en rod og litt mat, og noen andre ting også. Men det er jo bare sverd, vet du, det er jo ikke noe annet. Welcome to the Hive Hotel. Ok, thank you so much, my lord. Der, ok. Jeg så det var noe her i chatten her før jeg startet å spille, om det var en sånn team tone her, for det var en som hadde nærmet seg, det er Tone Damli. Så faktisk, sjansen for at det er Tone Damli som spiller, det er det nok absolutt ikke det som spiller. Det er ikke den. Men ja, i Trondheim nå så er det pansersol, det er 20 grader. Det var meldt det på nyheteren på adressa. For det er den lokalvisa her i Nasjonalskjønne. Ok, de har fytti katta. De her er sterk. De her klarer ikke. Ok, spring. Ok, hold fokuset. Kom igjen. Vi har to stykker bak oss nå. Vi har to kills. Det står oppi her. Vi hopper inn her. Der da, ok. Kanskje vi får stinke dem litt lenge. Hopp virkelig ikke det. Ok. Så snur vi oss, prøver å ta deg i hvert fall. Å, vi slår deg litt bakover. Det går fint. Det går veldig, veldig fint. Så lenge ikke de tar meg. Hjelp meg. Mamma. Ok, her to sugger. Newberg og Draffene. Søkene av meg. Ta dem. Krig! Tusen takk. Yes! En bue. Yes! Og vi har 20 av oss, og dette matchet. Nei! Nei, vi trenger fishing rod, vi må få dem tilbake. Ok, CSGO case luck, får jeg løpe hvis jeg åpner fishing rod. Ok, vi må ha sett, det var faktisk en bue der også. Kjempebra. Kjempebra. Så vi skal, er det en kasse? Nei, det er ikke det, det er en kasse kjører jeg. Men vi skal, er det noen sånn tulleri her? Var det et match? Nei, 24 minutter til et match, ja. Og jeg trodde det var et match nå, ja. Jeg trodde det var dette matchet nå. Det var det ikke, men ok, det var det ingenting. Det var vært her, tror jeg. Det var vært på stranda. Wow. Nesten så datt ut. Så har skjedd den der på å skrive hacks i chatten her. Hvorfor gjør du det? Hvorfor skriver du hacks i chatten? Er det for at noen hacker? Nei, så synlig. Men, ja, shit, ja. Shit, det. Vi kan mestre, vi kan fighte hackere, kan vi gjøre, vi skal ta med storm, vi er nordavind, folkens, vi skal ta med storm, absolutt alle sammen. Vi skal klare å vinne her, jeg gir aldri opp, vi skal vinne,
Vi skal vinne, vi skal vinne, Nora vinner. Der står det to stykker igjen. Det er bare folk som teamet. Åh, der er det engelsk. Wow, wow. Ingrid, ikke ta meg, Ingrid. Nei, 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 nei. Steiken, altså, han bare kom susende rett forbi. Ok. What do we do? What do we do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they check up the macaw, check up my... Så treffer meg, vet du, så treffer meg også. Ah, Ok, finner vi noen andre folk her da. Hello du, your element, your element. Sånn ja, meget. Fantastisk. Han har faktisk en road også, som vi kunne ha fått veldig mye bruk for, men vi bare poket han litt annet nå, vi bare snakket litt annet nå. Men vi kanskje skulle prøve at han fikk litt omverksomhet her, så han kom fra etter dem som er bak meg, som er kjempeskummel! Og vi går nesten tom for mer, vi går nesten tom for distanse her. Vær så snill, si ja! Åh, herregud, det her redder meg jo! Nice! Nice. Ok. Skal vi se, de går bakover. Det går jo helt fint, for nå skal jeg komme litt sånn, diskret. Dun-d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 un. Tju! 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 Ja! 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 Vi fikk av en fullt av den! Yes! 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 Wow! Ok, ta på den. Og to. Ja! Yes! Ok! Herlig! Wow! Nice! Rice! Sprice! Heist! Jingle Sprice! Jeg vet ikke, yes! Ok, nå er vi skikkelig stekka, bare fordi vi tok en liten clean-up der på han ene fyren der, han ene luringen der. Men, I don't care, virkelig, jeg bruker meg, så lenge vi vinner, så er jeg strålende fornøyd. Så i alle fall så lenge vi vinner, det er som vinner som teller. Det er så games, liksom. Du... Hvis du har liksom vært i virkeligheten, så har jeg hjem, så har jeg ikke stått og... Eller sikkert campet, eller sikkert gjort det, så... Liksom, hvis jeg har vært i krig, så selvfølgelig, da har jeg stått og campet hele tiden, liksom. Det er selvfølgelig fate på games, men... Men jeg har kommet ut, og hvis det er to fighter, så har jeg kommet bak dem, og bare snakket dem ned bare for å vinne, for det handler om liv og om død. Så selvfølgelig har jeg hørt spill, men jeg er en liten pysekatt. For det er det her, og vi spiller mot Robodog. Robodog. This is the Robodog 2003. Ja. Hopp. Bango. Bango, bosh. Bingo, bango, bosh. Tone Damli. Nei. Tone Damli død. Nei. Tone Damli. Nei, Tone Damli. Nei. I cry every day. Nei. Tone Damli, er du dødd? Åh... Tone Damli... Jeg som trodde vi... Nei, jeg fikk ikke sjanse til å si hei til en gang! Tone Damli... I will always love you... Vet du, nå er jeg dritlig av å bombe med pilene mine. Vi må hente pilene igjen, for jeg vil ikke. Jeg vil ha dem tilbake. Det er mine piler. Dog, nei! Ikke ta dem! Det er mine! Din nisse! Ok. Der, sånn. Your element. Your really element. Der, ok. Der er det Tone Damli. Og your element her på Chaser Robodog 2003. Og... Pjong! Sjama! Det hammer jo. Hva skjønner jo? Robodog. Ok, han kommer ikke etter oss. Veldig fint, for da kunne vi bare... Ta-wow. Skal han dø, eller? Han døde jo aldri. Det er mitt topp, for han kom bak meg. Han gjorde trikset mitt. Han stjal trikset mitt.
Herregud, han stjal jo det. Det er mitt triks. Det er jeg som skal backstabbe folk. Det er ikke han som skal backstabbe. Det er Nordavind som skal backstabbe. Jeg skal ta med stormen, så kan ikke han komme og backstabbe dem. Det er min jobb. Det er jeg som skal liksom backstabbe. Men jeg gjorde det veldig dumt, og jeg skulle ikke gå etter den. Det skulle jeg så absolutt ikke gjøre. Det var utrolig, utrolig dumt av meg. Jeg skjønner så absolutt ikke hvorfor jeg ikke tenker raskere. Ok, stage 1 parkour, the easiest it gets. Ok, greit, ok, vi prøver parkour, wow, det er nesten det. Oi, der flyr det en liten fyr. Vi skal komme på oss på toppen av byen, of the bee, of the hive. Faktisk så er the hive en bikue. Det visste jeg faktisk ikke før jeg søkt på the hive på Google. Det visste jeg faktisk ikke. Men yes, ok, kom igjen da, vi er nærmere, og wow. Ja, her er det. Gangnam Style. Her da. Nice. Rise Place. Tiles. Der da. Herlig. Oransje. Og der. Yes, vi klarte det. På første forsøk det gjør. Kjære, det var akkurat jeg så. Ok. Victory Bee. Tweet us. Victory Bee. Tweet us proof. Nei, det vil ikke jeg. Jeg vil ikke tweete dere noe proof at jeg klarte det. Fordi, jeg er Nordavind. Enkelt, vet du. Tweet over det, vet du. Jeg bare sier, look at this, I'm the world's best one. Nei, ok, jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på så lenge tirsdag. Håper dere gleder seg mer. Håper jeg virkelig dere gleder dere å se Bedwars-episoden med meg og Kaim. Det kjente blir superartig, for vi finner på alltid så ekstremt mye tull. Jeg og Kaim, please. Så, du får se på den. Da har jeg en pause, skriv 1-2-3 joner i chattene her, så jeg må si tusen hjertelig takk for å se videoen, du får klikke igjen en tommel opp, det har vært superkult, du må bare klikke på tommel opp knappen, bare 1-2 tommel opp knappen, herlig, du får kommentere, du får abonner, og så sees vi i morgen med en splitter ny video, mitt navn er Nordavind, over og ut.